Rock, rock, hold your party, rock, rock. Hold your party på en lørdagskveld. Lær allting vel, det lille party party hele veien. Det høres veldig bra ut, Elvis. Hvorfor spiller du plang, plang, plange, plang? Jeg spilte ikke plang, plang, plange, plang. Jeg spilte plang, plang, plange, ching. Å, jeg hørte ikke noe ching. Hørte du et ching, sant? Jeg vet ikke. Jeg er overrasket over at du kunne høre noe som helst over den dubba, dubba, buff, buffen. Dubba, dubba, buff, buff? Jeg har aldri spilt dubba, dubba, buff, buff i hele mitt liv. Har du vel? Du gjorde det nettopp, ikke sant, Sam? Og så den der blam, blam, blibbeti, blam. Min blam, blam, blibbeti, blam er det jeg spiller aller best. Og den er mye bedre enn din dudli, dudli, didli, di. Elvis, Mikkel, hør her. Dere to skal jo spille konsert i kveld. Nei, det skal vi ikke. Jeg vil ikke spille et band med noen som ikke liker min dudli, dudli, didli, di. Og jeg vil ikke spille med noen som ikke liker min blam, blam, blibbeti, blam. Men Mikkel, Elvis, dere kan da ikke. Det kan vi. Fra og med i dag er Elvis og Mikkel-duoen oppløst. Jeg oppløser dette bandet. Å nei, det gjør du ikke. Å, takk og lov. Jeg gjør det. Elvis, kanskje du skulle snakke med Mikkel angående denne band-greia? Jeg har bestemt meg, Sam. Mikkel er nødt til å fortsette uten meg. Men det kan han ikke. Uten deg vil jo bandet bare være Mikkel som spiller trommer. Det er ikke mitt problem. Og uansett så har jeg en ny hobby nå. Jonglering. Jeg har tenkt å gjøre det under forestillingen i kveld. Jeg har kjøpt denne boka. Den viser nøyaktig hvordan man gjør det. Se. Hei, kappen min med te. Jeg er sikker på at du kan bli venner igjen med Elvis, pappa. Ja, kom igjen, Mikkel. Beklager, Helen. Det er på tide at jeg kommer meg videre og jobber med noen andre. Greit, hvem er først? Mitt navn er Jon Jones, og jeg er fra Ponty Pandy. Ja vel, Jon, scenen er din. Elvis hadde ikke gjort det på den måten. Beklager, Jon. Neste! Elvis hadde aldri gjort det på den måten. Neste! Neste! Elvis hadde ikke gjort det på den måten. Georg, plukk den opp. Unnskyld, mamma. Neste! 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 Elvis hadde ikke gjort det på den måten. I denne tåken blir jo det som å finne en nål i en høystakke. Sikten vil være begrenset. Så kjør sakte. Vi leter øst for Ponty Pandya først. Over. Hvor er det vi skal hen, pappa? Vi kan hjelpe dem å finne Tom. Sikten er verre enn det jeg trodde. Og strømmen er veldig sterk. Båtmotorer? Jeg er her! Hallo! Jeg er her! Jeg er her borte! Jeg ser ingenting på radaren min. Det kan hende at Toms jolle er for liten for en radar. Alle sammen er nødt til å være veldig på vakt nå. De kan ikke høre meg. Åh! Hei! Jeg er her borte! Jeg er her borte! Hei! Jeg skulle ønske jeg var tilbake i helikopteret mitt. Vind kommer fra nordvest. Tidevannet snur om 3 timer, pluss at vårstrømmen er her nå. Der. Det er der Tom burde være. Og Sam leite der borte. Det er på feil sted! Sam! Kom inn, Sam! Charlie, vi hører deg. Dere er nødt til å skifte kurs. Tom burde være vest for Ponty Pandy øya. Og mye lenger ut på havet. Er du helt sikker på det, Charlie? Jeg har fisket her i mange år, Sam. Jeg er så sikker som en Ponty Pandy-fisker kan bli. Penny, Ben, dere hørte Charlie. Vi endrer kurs. Hold fast, unge!
Jeg håper det, Sara. Jeg håper det. Jeg ikke så sikker på hvor mye lenger jeg klarer å holde fast nå. Det en båt! Hei! Hei! Ja, for noen flinke folk! Dere fant meg! Bare trygg, Tom! Tusen takk, dere! Jeg trodde jeg måtte svømme for livet! Det Charlie du bør takke. Han fortalte hvor vi kunne finne deg. Ohoi der! Takk, Charlie! Hvis det ikke hadde vært for deg, så hadde jeg vært der ute enda. Du en legende. Da var det vist noe som gikk bra i dag allikevel. Pappaen vår den beste. Han den kuleste pappaen noensinne. Alle som enige i det, tut med hornet! Mikkel, ingen kommer til å stikke hodet sitt inn der hvis malingen fortsatt er vår. Men det mesterverket mitt. Kan du ikke bare dra og hente den du malte i fjor, da? Men jeg har jobbet med denne i ukevis. Jeg vet det. Jeg har en gassovn bak i bilen min. Jeg skal hente den og få den tørr med en gang. Nå er det ikke lenge før. Det ikke rettferdig. Du satt i midten da vi dro til dyrehagen. Det klart det rettferdig. Du fikk sitte i midten da vi dro på Tivoliet. Er det noen som vil prøve ut sirenen? Og du satt i midten da vi kjørte på kystveien. Det var deg. Jeg tolker det som et nei. Kom hit, folkens! Test styrken deres og vinn en premie! Hørte du det, Trevor? Se, du kan vinne en bamse til meg. Bare stol på meg, Dolly. Maskinen må være ødelagt. Det er klart den ikke er det. Se nå. Ikke vær redd, Trevor. Du kan vinne en kokosnøtt til meg i stedet. Kom igjen. La oss se om hun har tørket. Ingen kommer til å få sett mesterverket mitt i et sånt tempo. Greit, det på tide å skru den opp så høyt den går. Ja, da kommer du til å tørke, min lille skjønnhet. Da rekker jeg nok å spise en pizza mens jeg venter. Hva er det som skjer? Det var jo synd, Trevor. Da tar jeg 10 baller til, takk, Georg. Jeg er nødt til å vinne noe. Svidskaftesnyter, hva er det som skjer? Trevor? Jeg prøver bare å vinne en kokosnøtt. Vel, dette tolererer jeg ikke. Jeg må flytte meg til et annet sted. Brannmann Elvis, jeg trenger din hjelp. Jeg skal rygge nå. Si ifra når jeg skal bremse. Ok, sjef. Bare fortsett, sjef. Bare fortsett. Men, Elvis! Nei. Her kommer den nye dragen. Bare bli der, du, Gareth. Siden jeg dragekongen, har jeg lyst til å gjøre noen justeringer i siste liten. Når dragekongen får en ildsprutende drage, vil jeg bli den største kongen i verden. Se her! Dragen min! Oi, den fantastisk! Så kul! Men den brenner! Hva? Og nå kommer den rett mot oss! Nei! Nå ruller den nedover mot stasjonen!
jeg tror. Jeg burde ringe til brandmann Sam. En ildsprutende drage har tatt fyr på Bessies skur. Den var ny. En ildsprutende drage har satt fyr på skuret til Bessie. Men Bessie er i det skuret. Herren, alle branner er slukket, og Bessie har det bra, sjef. Tusen takk, Sam. Vel, Ella, jeg fikk kanskje ikke være med på røykdykkingen i dag, men jeg fikk tross alt kjempe mot en ildsprutende drage. Det stemmer, Elvis. Uff da, det virker som om Georg er i ferd med å få skikkelig kjeft nå. Fra brannmann Sam? Nei. Mye verre. Georg Preis! Jeg kan nesten ikke tro at du nesten satt stasjonsmester Stiles i Nelly. Navnet hennes er egentlig Bessie. Stasjonsmester Stiles Bessie i brann! Jeg beklager, mamma, men jeg gjorde ikke med vilje. Jeg vet det var et uhell, Georg, men du lekte faktisk med fyrstykker. Og det er en ting du aldri må gjøre. Jeg vet det, brannmann Sam. Jeg lover at jeg aldri skal gjøre det igjen. Nei, forsvinn! Vekk, ekle måke! Jeg elsker hoppeslottet! Jeg også! Jeg kan hoppe høyere enn alle andre! Ikke høyere enn meg, nei! Det kan jeg det så, Mandy! Bare vent og se! Vel, det kommer ikke til å bli så veldig mye hopping, for jeg får bretta ut denne her og blåse den opp! Kanskje dere to ville kunne hjelpe meg litt? Jeg vedder på at jeg kan brette den ut raskere enn deg! Jeg vedder imot! God morgen, brannkonstabler. Hallo, overbrannmester Boys. Er stasjonsmester Stil her i dag? Han dro for å kjøpe noen teposer. Kan jeg hjelpe deg? Jeg kom bare for å introdusere dere for Penny Morris vikar for i dag. Kom inn og møt alle sammen. Hei, alle sammen. Jeg er Jerry Lee. Jerry Lee Quidlington, fetteren til Elvis. Hei. Dette kommer til å ta hele dagen. Jeg pumper så fort jeg bare kan. Kan vi ikke bruke en elektrisk pumpe? Jo da, det kunne vi. Men jeg lånte bort min til Garrett, som skulle blåse opp det oppblåsbare lokomotivet sitt. Ikke vær redd. Dette tar ikke så lang tid. Jeg glemte å kjøpe teposer. Hallo, sjef. En glede å få møte deg. Jeg... Ikke nå, Quidlington. Har du med teposene, sjef? Quidlington? Hva? Men du... Det er umulig. Du var... Quidlington? Det er meg, sjef. Men du, jeg... Der oppe... Sa jeg noe galt? Sånn! Et stort hoppeslott! Jeg er ferdig. Får vi lov til å hoppe nå? Ikke helt ennå, Georg. Jeg må fortsatt sette i pluggene. Hvor lang tid tar det, da? Ja, bare vent litt, da, Georg. Beinet mitt har vi sovnet. Men kan du vekke det og dra og hente pluggene? Vær så snill. Ja vel, ja vel. Men ikke noe hopping hvis jeg er borte, da. Den er ikke sikret ennå. Georg, hva er det du driver med? Pappa sa den ikke var klar enda. Skal vi bare teste det? Hva er det? Redd for at du ikke kan hoppe like høyt som meg? Nei, jeg er ikke det, men... Kom igjen da, Mandy. Bevis det. Ja vel, det er greit.
Frøken Søte Pote og Georg har falt ut i elven. Frøken Søte Pote og Georg har falt ut i elven. Elvis, ta med Saturn. Engelen min er i elven. Ja, på veien til vann. Hunden er i elven. Trevor, spiste pølsene mine. Hold dere i ro. Vi skal finne dem. Saturn flyr opp nå. Georg, ta tak i denne. Kom inn, Elvis. Georg er trygg, men jeg kan ikke se hunden. Saturn har funnet frøken Søte Pote. Hun er på vei mot det åpne havet. Vi når ikke frem i tide. Vi gjør det hvis vi tar en snarvei. Gjør deg klar, Penny! Har deg! Kom inn, Elvis! Frøken Søte Pote er trygg, glad og er veldig slikkete. Georg, du skjønner. Hvis kjæledyr er i fare, burde eierne aldri prøve å redde dem. Man skal alltid ringe og spørre til hjelp. Og husk at du aldri skal leke ved vannet med mindre noen voksne passer på. Jeg er lei for det. Men du viste at du brydde deg. Kanskje du er klar for din egen hund likevel? Bare glem det. Hunder er slemme. Man ber dem om en ting, og så gjør de noe helt annet. Og de havner jo hele tiden i trøbbel. Høres ut som noen andre jeg kjenner. Alle draktene til kystvakta er foret, så de er varme i vannet. Og de har sterke farger, så det er enkelt å se dere. Og de har en fløyte. Jeg elsker den fløyta. Awesome! Akkurat i tide. Takk, Penny. Så, la oss se hvor fort alle sammen klarer å skifte. Og start! Veldig bra, alle sammen. Greit. Ta av drakten igjen, så drar vi tilbake til stasjonen og ser hvor fort dere kan skifte til dyreredningsuniformene. Går det bra, Elvis? Ja, det går bra. Bare fortsett, så tar jeg deg igjen. Så, vi er nødt til å jobbe veldig, veldig hardt. Vi har tenkt å lage alle de ekstra pizzaene som bestefar trenger. Sara! Sara, kan du slutte å spille ninja-gulleretter og begynne å lage pizzaer? Beklager, Jon. Ja, Jon. Det er jeg, sjef. Hallo, Jon. Jeg bare sjekker at alt går som planlagt med pizzaene. Ja da, alt går bra, bestefar. De kommer til å være klare i tide. Jon, husk at vi fortsatt må steke dem. Og det er ikke så mye plass i den ovnen. Vi har en ovn til oppe. Sara, ta med de pizzaene opp og sett dem inn. Så fort du klarer! Det var det. Vi klarer ikke å presse inn flere pizzaer i den ovnen. Jeg har satt inn så mange som det er mulig i ovnen oppe, Jon. Jeg mener, sjef. Men det er fortsatt mange igjen. Det er en ovn hjemme hos meg. Genialt! Da kan du ta med resten og legge dem i ovnen din, Hanna. Kom igjen, kom igjen! Ja, sjef.
Ja, veldig bra, ja. Brannmann Elvis, jeg ser at du har på deg en uniform fra kystvakten. Det stemmer. Jeg kommer meg ikke ut. Bare bli der du. Jeg tror jeg har akkurat det du trenger. Uniformene til dyreredning har en mykere farge, så de ikke skremmer dyrene. Og de er laget av et materiale som gjør det veldig enkelt å ta de av og på. Så, la oss se hvor fort dere kan ta på dere disse. Fort deg nå! Ta på deg dyreredningsuniformen! Nei! Stasjonsmester Smil!